Hei! Åhå! La det gå! Dette som på Nationalteatret, vet du. Man sitter med ryggen til når teppet går opp. Ja, det litt sånn. Velkommen til Ramme Billedgalleri. Det veldig godt å se dere. Livet her. Livet nå, og livet evig øyeblikk. Snu dere rundt og opplev kunsten gjennom kunstnernes øyne. Så kan dere oppleve stedet slik det var under gullalderen. Gullalderen kommer ikke tilbake, men vi kan kose oss med den.